opplevdes jo dramatisk for oss som både måtte være på sett og som hadde da vår toåring på sykehus. Skuespillerparet Mariann Solstad Ottesen og Nils Jørgen Kolstad er begge aktuelle i den nye NRK-serien Vikingene. Under innspillingen hadde de to med seg sin 5 år gamle sønn Hjalmar og sin 2 år gamle datter. Kjempehyggelig egentlig, veldig praktisk. Vi har barn sammen og sånn, så da fikk de være med litt på jobb. Innspillingen ble imidlertid mer dramatisk enn Mariann og Nils Jørgen hadde regnet med, da deres vesle datter måtte legges inn på sykehus. Vi hadde jo 6 ukers opptaksperiode, og jeg pendlet for jeg spiller på Nationaltheatret samtidig, så det var en litt barnevakter, litt besteforeldre de var med, så alt gikk på skinner helt til minstemann ble lagt inn på sykehus i Haugesund. Da var det noen litt kritiske dager, bortsett fra det sykehuset. Med falsk krypt, så det var ikke noe farlig. Dramatisk. Men det var, ja. Det gikk bra, men det var... Det kokte litt noen dager. Det var litt sånn, opplevdes jo dramatisk for oss, som både måtte være på sett, og som hadde da vår toåring på sykehus. Men klarte dere å kombinere sånn at det var alltid noen som fikk vært på sykehuset mens den andre spilte inn scener? Absolutt. Besteforeldre og verdens beste barnevakter. Ja, og verdens beste sykehuspersonell i Haugesund. Ja, alt var veldig safe. Mm. Ja. I den nye NRK-serien gjør også parets sønn Hjalmar sin skuespillerdebut i form av en statistrolle. Nils Jørgen ser ikke bort fra at de kan ha fått en ny skuespiller i familien. Ja, det kan hende. Jeg skal hverken pushe han til det eller stoppe han fra det. Det hadde vært kjempegøy det, hvis han har lyst til det. Det kuleste for han var å komme hjem med pil og bue. Ja, jeg tror ikke han egentlig vet helt hva det er å være skuespiller, men jeg tror han synes det var gøy å kle seg ut som vikinggutt. Dere er vikinger. Det er bare en slettest jobb. Sitte i båt, stikke folk på Sverige. Det er jo så basic som mulig å få det.